President, denne saken handler om departementets eierstyring knyttet til nytt sykehus i Møre og Romsdal. Det kan være litt lett å glemme når man leser deler av innstillingen, president. For hvis man leser den, så kan man få inntrykk av at saken handler om en evaluering av helseforetaksmodellen som sådan, eller om personalspørsmål i Helse Møre og Romsdal, eller om styrene i helseforetakenes tolkning av offentlighetsloven. Så må jeg også si, president, at dette er en sak kontrollkomiteen fint kunne avsluttet etter brevkorrespondansen mellom komiteen og statsråden. Det sentrale overordnede spørsmålet i denne saken er om beslutningen om lokalisering av nytt sykehus ved Molde er en gyldig beslutning. For å kunne vurdere dette så trengtes komiteens svar på om helseforetakslovens paragraf 16 er brutt. Spesielt den del som sier at, jeg siterer, eier kan ikke utøve eierstyring i foretak utenom foretaksmøte. I forarbeidene og merknadene til samme paragraf 16 står det: dersom eier gir styringssignaler i kraft av sin eierposisjon utenfor foretaksmøte, er dette ikke bindende for foretakets ledelse. Det betyr altså at eier selvfølgelig har anledning til å signalisere i en eller andre retningen til foretaket, men det er først i foretaksmøtet at dette er bindende for styret. Dette er, president, informasjon som var tilgjengelig før høringen. Og så vet vi også at statsråden ikke har gitt eksplisitte styringssignaler i saken, men i en samtale med styreleder i Helse Midt-Norge sagt at han helte mot Molde. Og at det var etter at styreleder eksplisitt hadde bedt om å få vite statsrådens foreløpige vurderinger i saken. Det var heller ikke, president, noen som bestridet denne versjonen, hverken i kontakt med komiteen eller i offentligheten. Og høringen endret heller ikke dette bildet. Og så er det selvfølgelig sånn, president, at det i noen, eller til og med ganske mange tilfeller, kan være hensiktsmessig å avholde høringer, selv om det i ettertid skulle vise seg at høringen ikke gir ny informasjon. Det vil jo det for eksempel være tilfelle i de saker der komiteen er usikker på om den informasjonen man har er korrekt eller tilstrekkelig. Men jeg har, president, imidlertid vanskeligheter for å se at komiteen hadde mangler i sin informasjon etter brevkorrespondansen med statsråden. Det var på det rene hva ordlyden i både paragraftekst og merknader til helseforetaksloven var, og det var på det rene hva statsråden faktisk hadde foretatt seg. Dette er noe som jeg vanligvis ikke ville brukt mye tid på fra den talerstolen, president, fordi at jeg respekterer selvfølgelig at man i komiteen kan ha forskjellig syn på ting, at man kan vurdere ting ulikt, og at noen kan ha behov for mer informasjon før en konkluderer. Når jeg likevel tar det opp, president, så er det fordi at uro og støy lokalt i Møre og Romsdal er blitt brukt som selvstendig begrunnelse i merknadene til innstillingen fra enkelte partier. Det vil jeg minne om, president, at kontroll- og konstitusjonskomiteen skal ikke være en komité som dobbeltsjekker alle kontroversielle saker, eller saker som man definerer som spesielt viktige. Vi skal kontrollere at statsrådene gjør det Stortinget har bedt de om å gjøre. Så må jeg kommentere at et mindretall bestående av Arbeiderpartiet, Senterpartiet og Sosialistisk Venstreparti mener at helseforetakslovens paragraf 36 er brutt av statsråden i forbindelse med håndteringen av administrerende direktør Andersens avgang. Jeg skal ikke dra de lange resonemangene om det, president, men jeg finner det spesielt at mindretallet konkluderer så bastant i en sak som ikke har vært prøvet av domstolene, heller ikke lignende saker, hvor man ikke har noen entydige betraktninger fra det juridiske miljøet i Norge, og på tvers av det jeg forstår har vært lovforståelsen fra tidligere helseministre. Så vil jeg også si, president, at sånne bastante konklusjoner, det er i ytterkanten av hva en lovgivende makt i motsetning til en dømmende makt skal foreta seg i system basert på maktsfordelingsprinsippene. Så vil jeg avslutte med, president, å si at det er på det rene at departementet og statsrådens eierstyring knyttet til nytt sykehus i Møre og Romsdal, det har vært i tråd med lovverket, og det er også noe som et stort flertall i denne sal kommer til å slutte seg til senere.
Det åpnes for replikkordskifte. Per Olaf Lundteigen har bedt om replikk. President, jeg ber om replikk i forhold til det siste som representanten Grutle sa om at den konklusjonen som jeg er med på angående paragraf 36, den var feilaktig. Samtidig som representanten ikke hadde spesiell respekt for den grundigheten som komiteen har forsøkt å utøve når det gjelder forarbeider og hele intensjonen med loven. Det er jo nettopp derfor at det var nødvendig å gå så grundig til verks, fordi at en måtte ha med den helheten når en skulle se om det var begått lovbrudd. Det at den saken her ikke er prøvd for domstolen, ja, det kom fram i min innledning, men det må jo være motargumentet, president, for å hevde at den ikke har grunnlag for lovforståelsen, når det er en så eksplisitt lovparagraf som her er. Hvor er motargumentene mot Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SVs konklusjon, president? Skrutle. Ja, president, det står i lovteksten at det er styrets ansvar å ansette daglig leder. Men så er det selvfølgelig sånn at det er helt naturlig at en eier i et så stort foretak har en mening om hvilken ledelse som til hver tid er. Og så sier jeg ikke, president, at konklusjonen nødvendigvis er gal. Jeg bare sier at det er underlig at man er så bastant i en sak der man ikke har prøvet den for domstolene, man ikke har et entydig råd fra et samlet juridisk fagmiljø, og det faktum at denne forsamlingen her er en lovgivende og bevilgende forsamling. Vi er ikke en dømmende forsamling, og da mener jeg at man skal være varsom med å trekke så bastante konklusjoner som mindretallet har trukket i denne saken, president. Lundteigen. President, det som er vår begrunnelse for det er jo at vi har gått igjennom lovforarbeidene. Vi har sett der hva departementet har gjort, hva de har skrivet, hvordan loven skal forstås. Vi har fått klarhet i at vi har ikke vært tilsvarende oppe i en slik sak ellers. Og lovparagrafen er jo entydig klar. Den er jo så entydig klar. Det er jo bare på den paragrafen at det er en så entydig klar holdning til hva som statsråden skal holde fingeren av fatet på, president. Det er ingen andre punkter hvor det er en klar paragraf. Og så opplever vi at det også på den klare paragrafen at statsråden griper inn på en sånn måte at det både styreleder og administrerende trekker seg. Hvis også dette her er i henhold til loven, at det er tvil om det, så har jo denne debatten skapt større usikkerhet, større tvil og større vanskeligheter for den videre praktiseringen av loven, president. Skutle. I den grad, det var noen spørsmål fra Lundteigen, representanten Lundteigen, i den replikken. Så må det være om jeg fortsatt står ved min påstand om at det er en for bastant konklusjon. Og det mener jeg definitivt, president. For som jeg sa i mitt forrige svar til representanten, så er det ikke noe entydig juridisk miljø som støtter seg bak dette mindretallets vurderinger. Både statsråden og departementet har en annen tolkning av det. Tidligere helseministeren har også hatt en annen tolkning av det, så vidt jeg forstår. Og så er det sånn, som jeg er nødt til å gjenta, at dette er ikke en dømmende makt. Stortinget er en bevilgende og lovgivende makt, og det trekker så bastante konklusjoner som dette mindretallet gjør, det synes jeg er uheldig, president. Lundteigen. President, jeg skal være kort. Det som representanten nå sier er at det tidligere statsråd har også praktisert det på samme måte. Jeg ber om at det blir dokumentert, sånn at vi får klare til hvilke tidligere statsråder og i hvilke saker tilsvarende har skjedd i forhold til paragraf 36. Skutle. President, da mistolket representanten Lundteigen meg. Det jeg sa, at det var min forståelse at departementet, også under tidligere politisk ledelse, har hatt denne forståelsen av lovverket, nemlig at det er høyst legitimt at eier
av helseforetakene har en mening om hvilken ledelse som er på det operative plan i regionale og vanlige helseforetak. Neste replikant er Martin Kolberg. Ærede president, det er jeg ba om replikk fordi representanten Skutle sa at dette rom ikke var en rettssal. Det har han rett i, men det er Norges storting. Og Norges storting har selvfølgelig anledning til å ha en mening om de lovene som vi har gitt. Og i dette tilfellet er det altså et flertall i Stortingets kontroll- og konstitusjonskomité som har sin mening om forståelsen av paragraf 36 i helseforetaksloven. Det betyr ikke at det er en rettsbeslutning som har noen rettslige konsekvenser, men det er vår forståelse av det. Og det er høyst like legitimt som å mene det motsatte, som da representanten Skutle og andre her i salen gjør seg til talsmenn for. De sier nemlig at statsråden ikke har brutt loven. De har ikke noe større rett til å mene det enn vi har til å si det akkurat motsatte. Sånn fungerer Stortinget, og dette er ikke en domstol, det er Stortinget. Skutle. Ja, jeg registrerer representanten Kolbergs replikk, men jeg vil også gjenta at jeg respekterer selvfølgelig både hvilke som helst representanter å skrive inn de merknadene de selv ønsker, men jeg forbeholder meg også retten til å påpeke at jeg synes det er lite hensiktsmessig, og jeg synes man burde vist større varsomhet i akkurat det spørsmålet. Merknaden som mindretallet fra Arbeiderpartiet, Senterpartiet og Sosialistisk Venstreparti har og står bak, er veldig bastant. Det står statsråden har brutt loven. Det er en konklusjon som for det første jeg ikke mener det er grunnlag for. Og jeg mener heller ikke at de rødgrønne partiene har klart å synliggjøre hvilke premisser de bygger det på. Det er altså, president, ikke en sak som er avgjort i domstolen, heller ikke lignende saker, og det er heller ikke en tydelig råd fra det juridiske miljøet i Norge. Holberg. Ja, president. Min oppfatning av det å være stortingsrepresentant og fungere i kontroll- og konstitusjonskomiteen er at ikke at vi behøver å skjele til hva domstolene måtte mene for å være med å tolke en lov, og ha en mening om det som har skjedd i konstitusjonell sammenheng. Der våre veier skilles. Og dessuten er det ikke mindre bastant å mene at loven ikke har vært brutt, enn at den har vært brutt. Slik at jeg tar avstand fra den karakteristikken som representanten Skutle her gir, av at vårt standpunkt er så veldig mye bastant enn det akkurat motsatte. Og nå snakker vi om den rent fortolkningsmessige siden av saken, og ikke om sakens realiteter. Fordi både representanten Skutle og representanten Tersner bygger veldig mye av sin argumentasjon i denne saken på juridiske forståelser. Og da falt jeg grunn til å ta dette replikkordskiftet, president. Skutle. President, jeg baserer ikke min konklusjon på juridiske forståelser. Jeg baserer min konklusjon på prinsippet om maktfordeling. At man har en lovgivende, en utøvende og en dømmende makt. I våre merknader, president, så konkluderer vi med at vi ikke kan si at det er grunnlag for at loven er brutt. Det er en stor forskjell på det, president, og det å eksplisitt skrive i klartekst at statsråden har brutt loven. Det er en stor forskjell, president. Og så sier jeg at representanten Kolberg og hans parti har selvfølgelig all mulig rett til å skrive det de vil i sine merknader, selvfølgelig. Men jeg forbeholder meg også retten til å problematisere at det, den bastante konklusjonen som er i den merknaden, det bryter etter min oppfatning med prinsippene bak maktfordelingsprinsippen. Når det er så klare bastante konklusjoner, så mener jeg at det er lite heldig, og jeg mener at man burde valgt en annen måte å gjøre det.